da har jeg tatt med meg to Bushcraft-verktøy som jeg tenkte jeg skulle teste. Kjøre en liten review på. Det første det er en øks fra Grenfors Bruk. Og så er det en sag fra Silky. Det er en Katana Boy 500. Jeg tenkte å bare vise kort litt rundt de to redskapene, og så gå ut og få jobba litt med dem. Starter vi med øksa fra Grenfors Bruk. Det er et svensk produkt. Den er en halv meter lang, og den veier nøyaktig 1 kilo. Den kommer med et futteral til det hodet. Og øksa, den er sylskarp, sånn den kommer rett fra butikken. Et kjempegodt verktøy og veldig, veldig hendig å ha med seg på tur. Den kalles en liten skogsøks. Se her. Sånn ser den ut. Grenfors Bruk. Sylskarp kant. Som sagt, 1 kilo, en halv meter. Så jeg har satt på en liten paracord her, bare for å kunne ha den hengt opp. Den skal ut og teste hvert øyeblikk. Redskap nummer to, det er Silky Katana Boy 500. Den sagen kommer i et sånt futteral som det her. Med en liten bærestropp. Hendig for å kunne ha med seg, bare hvis man har med seg saga over skulderen. Sånn ser den ut sammenfoldet. Det er en sikring her som må skrus opp for å få løst bladet. Bladet her er en halv meter. Utfoldet så er saga rett over 1 meter lang. Her står det Katana Boy. Og Katana Boy Silky Katana Boy 500. Skal vi åpne og se. Skrur vi opp den. Så presser vi den ned. Og da kommer saga fram. Og som dere ser så er det en ganske stor sag. Vi sikrer den også med å skru den igjen her. Det er japansk kvalitet. Se på tennene her. Spesiell konstruksjon på tennene. Denne saga her, den er laget slik at man sager når man drar den til seg for å ha riktig spenn på bladet. Man skal ikke legge press på, man skal egentlig bare dra den med to hender. Godt, langt, stort skaft som man kan jobbe med. Man kan også bytte blader etter hvert som de blir slitt, så kan man kjøpe nye blader til saga. Så kan vi ta den sammen. Presser den inn. Stopper den heldigvis halvveis, så det er på grunn av å beskytte fingrene. Trykker jeg den litt lenger inn, og så finner jeg sporet sitt. Så Silky Boy Katana, dette er saga for å bruke ute i naturen, skal vi teste.
Vi tar saga. Fantastisk sag. Helt rått. En hånd. Det er lite kraft som skal til, altså. Se her. Nydelig kutta. Det blir fin ved. Så samlet vi et ved, skal vi sage det opp litt, og så hogge det opp. Veldig bra.
og lage oss litt lunsj. Jeg har fått i ferd med å få kokt opp i vann her. Hvert øyeblikk. Jeg har fått sagd og skal hogge litt. Få litt mat i skrotten først, så blir det bra. Deilig å være ute. Sånn, da har vi et oppkok. Jeg bare tar kjelen. Det er selvfølgelig rødspritbenner min. Rødspritbenner. Evernew. 4,5 minutter, så har vi et oppkok.